Jotunheimen kanskje Norges røffeste fjellområde. Det enormt stort i areal og veldig utilgjengelig, noe som gjør det veldig spennende å utforske, og en veldig fin arena til å utfordre seg selv. På den turen her så skal vi prøve å linke sammen de 10 høyeste fjellene i Norge på en tur. Det vil si at vi skal krysse hele Jotunheimen nasjonalpark fra øst til vest. For 10 000 år siden trekte isen seg tilbake. Nye områder med havn kom fram, og med dem kom regn. Deretter kom det folk, for fjellet var ressursrikt og reinkjøtt bra og næringsrik mat. Dette var lenge før i området hette Jotunheimen. Rett på sånn. Der, ja. Eller at det følger liksom høydedraget rundt der, da. Ja. Men jeg synes det ser greit å bare gå rett på, ja. Altså. Her det bare løs stenrøs. Sikkert løst den i botten der, men når du ser på breen så ser det jo jævla fint ut. Nei, strakke veien. Opp i tråkka. Rett ut der, og så ut til høyre. Jotunheimen kan jo være fryktelig brutalt. Det jo så mye ur. Det høyt. Det uveisomt. Det lange anmarsjer. Det langt mellom fjellene hvis du skal koble dem sammen. Ja, jeg tenker jo at den største risikoen ved et slikt prosjekt at du gjerne vil bevege deg i en viss hastighet, samtidig som du må forholde deg til at terrenget eksponert og krevjende, og sånn sett ta gode beslutninger, gjerne med litt høy puls og et ønske om at ting skal skje effektivt. Det ikke så mye som skal til før det som tilsynelatende ingen risiko, kjemperisiko. Da. Det langt til hjelp. Været kan skifte fort. Du på en tur som krever at du har med deg lite, men du kan finne deg i en situasjon hvor du faktisk trenger mer. Ha hjelp, og du befinner deg på en av de høyere toppene, så kan du ikke engang være sikker på at helikopteret når fram. Værforholdene gale. Det var godt. Nydelig. Bra jobba. Ja, gutta. Forventninger til dagen. Ser bra ut da. Utgangspunktet bra. Bra vær. Kult terreng. Bra stigning først da, så kommer vi inn på den høyeste av de høye. Nei, jeg gleder meg, altså. Nå ble det bare grus over. Det fin også. Gjennom steinrøyse og blant fjell og isbreer distanserte oss mer og mer fra stresset i hverdagen. Som småbarnsfedre presset inn til samfunnet sin A4-mal. Tida ble mer udefinert, og oss var til stades der og da, både i omgivnene, men også med en annen. Oss for til et landskap der naturen selv satte premisset. Etter time med brøsing i steinrøys begynte han å sette pris på selv de størteste partiet med lettsprungne underlag, steiner som ikke var hålet av regn, eller en liten bekk der flaska kunne fylles. Kanskje opplevde oss ikke den samme spenningen som de første pionerene gjorde da de kom seg opp på de høyeste fjelltoppen første gangen. Usikkerheten lå kanskje mer i distansen, og om det i det hele var gjennomførbart. 3 maraton på rad,
til steinreis over breie og fjell krevjande. Da begynner vi å se Leråsbø. 37 kilometer. Det er vakkert. Magne, kommentar? Ja, nydelig. Det skal bli godt å komme fram og få middag. Ja, nydelig dag jo. Euforisk. Fantastisk. Nei, det blir et slit i starten. 8 kilometer grusvei, 2 mil inn til dalen ved Skogodalsbøen. Turens lågeste punkt, 800 meter før å starte på stigningen til Hjertåstien. Har surret litt den i natt, kjenner jeg. Men når vi er på Hjertåstien, så blir det jo en leik ut til stolen da. Så, nei, jeg tror det. Yes! God dag. God dag. Det fort å bli nasjonalromantisk på ei reise gjennom Jotunheimen. Fjell, dale, elver og breie fortryllende. Men det forteller også ei trist historie om alt som var, og som kanskje vil forsvinne. Spor etter hvor breien låg bare noen tiår attende, og som kanskje borte før ungen våre minst å se dem. Breien renner bort, og verden ser ikke ut til å bry seg. Når ferdet vår går mot slutten, slik opp mot toppen til Storen, kommer jeg til å kjenne på hvor privilegert en fjellfant og ha mulighet til å bare kunne vandre rundt i fjellet til en slags pakt med naturen. Meningsløst vil summe seg, selve meningen for andre. Og som Vinje så pent sa det på dødsleie. Kan du minnast utsynet fra skineggi den morgenen du, da den hvite skodda drei bort imellom Skagastølstindene, og Koldedalsbreene lyste som gull i solglansen. Og jeg at jeg ikke skal komme dit i sol. Men når jeg nå lagd i kista, så vil mi ånd slå opp sin heim der oppe mellom fjell. Og så vil jeg sitte der på Falketind og se utover Norge, og fjellradirne skal stiga fram. Da nærmer vi oss! Ja. Nå ser det bra ut, ass. Tatt de 10 høyeste toppene i Norge på en tur! Nydelig! Bra jobba. Jeg tror absolutt at det her kan være en tur for flere. Hvis du i god fysisk form og har lyst til å pushe egne grenser i fjellet, så tror jeg det her en perfekt tur for deg. Nei, dette en tur for gærninger som ikke har bedre ting å holde på med. Nei, dette blir ikke noen folkevandring. Det mange flotte turer i Norge, og dette definitivt en av de flotte turene, men dette ikke for hvem som helst, altså. Jeg tror at det sikkert et par veldig ivrige sjeler som har lyst til å prøve seg på denne turen. Og det blir sikkert litt rift om hvem som klarer det fortest.
Hviledag i morgen, Morten. Nå morgen blir det hviledag med god samvittighet. Da skal vi være familiefar. Så det blir bra.